kanonserie etterpå. Med serven, la oss håpe at det samme skjer nå. Åja. Synd at den treffer nettet, for den tar av fart. Solid angrep. Så lenge var det den moroa. Her ser vi det igjen. Brasil har 4 poeng, Norge har 0, og den ballen går ut. Og nå må Norge ha poeng, ellers så har det vært en katastrofal åpning her. Liker ikke alle disse personlige feilene nå fra det norske laget. Den går også ut, det er 5 det! Ja, det verste jeg har vært med på er 7. Ja, la oss håpe at ikke det skjer nå da. Men som landslagssjef, hva ville du sagt nå til... Vegard Høydalen, fortsett. Ja, jeg vil, altså det er noe med enige om, altså man skal serve aggressivt og tøft så lenge man har tro på at man kan gjøre det, og jeg synes det er riktig. Det viktige her blir også å holde egen side-out, altså vinne serien tilbake. Og det gjorde vi da. Flott match som Roberto Lopez ikke har sjans til å avverge. Og da 0-4. Kom igjen, gjør det kjempegodt. Fortsatt 4-0 til Brasil. Ingen poeng til Norge. Det kommer nå, håper vi. Er det nerver, eller er det udyktighet? Er de sliten etter forrige kamp, eller? Nei, altså... Man har bestemt oss for å ta ganske stor risk på serve, og da blir det en del feil, og andre ganger så kommer det mange vellykka handlinger på rad, så vi får bare håpe at det løsner. Ja, lurt spill av Norge, både mottak og... Ja, de løste en vanskelig situasjon der. Det brukte at jeg å gjøre... Sett en veldig fin cutshot. Så er det snart fullt på denne stadion i Stavanger, som er provisorisk bygd for anledningen. Og så er det en god serve! Endelig poeng til Norge, og 1-4. Har det vært alt for mange baller ut? Den ballen er satt som et skudd. Og uttalbar for Brasil. Her ser vi det. Forsøker, jeg vet ikke om det er Parra eller Roberto Lopez som vi ser der. Det var Parra som mislykkes med det servemottaket. Husk det altså, vekk fra troppene. Masse mennesker på plass i Stavanger, den tar jo... I fjor var det 3000, jeg tror de har bygd den ut med 3,5 i dag. Eller til denne turneringen. Og henviser da spiker til at folk må sitte seg tettere sammen, så det tyder jo godt til at det blir fylt i dag. Norge 1, Brasil 4. Det er Vegard Høydalen som skal serve. Nei, så begynner du på samme måte som du begynte starten av kampen. En serve i nettet. Dessverre litt dårlig oppkast der, og så kommer han i ubalanse og tar ballen for lavt, og dermed midt i nettet. Dårlig oppkast? Ja, dårlig kast. Kastet. Det er kanskje bedre å si. Brasil med serven. Enkelt forløpig for Norge. Nå da, ja da! Så smeller de den. Veldig bra fra Høydalen. Kikker på motstanderen. Vi ser her. Ser der hvor forsvarsspilleren er plassert, og så sender han ballen den andre veien. Norsk serv. Den skal inn. God serv. Også et godt mottak av Brasil, som klarer å smelle den ballen inn, og dermed overtar de serven. Ja, utrolig bra angrep fra Parra, som er ikke i nærheten av blokka. Nå skal Roberto Lopez serve. Så venter vi litt på at det skal bli plass til flere her i Stavanger. Roberto Lopez. I går var det 12 grader, og da var det ikke mye volleyball. Nå er det vel oppe i en 17-18, og da er det greit. Den er ut, og Norge får ballen.
Og nå, Vegard Høydalen, vil vi ha en ordentlig serve, som førte til at Norge fikk det ene poenget i stad. Ser ut som han har tenkt å dra til igjen. Ja, ja, det skjedde han. Nei. Ja da, den er god, den serven er veldig god. Ja, da sliter Brasil, og Norge får sitt andre poeng. Så kolliderer det noe der borte. Ja, jeg tror han kolliderte med... Kolliderte med vantet der borte, denne reklameplakaten. Tilkaller de lege. Ser vi det igjen. Vi får med... Kommer litt overraskende den serven. De får vente en litt svakere, tenker jeg. Mottak fra para, så ser vi her. Så forsøker han. Oi, au, au, au. Han er i hvert fall oppe, sitter nå på huk, og tydelig vondt. Da er vi klar igjen da, til å fortsette etter medical timeout. 2 til Norge, 4 til Roberto Lopez. Det er Vegard Høydalen som sørger for Norge, server for Norge. Nå skal det bli en kanon! Nei, men den, ja, er den dømt... Den er dømt ut. Er dømt det så, ut. Kunne se ut som den var borte i linjen, skal vi se. Ja, for vi kan også se merkene herfra vi sitter. Ja, sannsynligvis korrekt. Det holder altså med at ballen er så vidt borte i linjen, så er det inn, men dømt ut. Og dermed overtar Brasil med para. Den er også ut. Sunn. Og dermed får Brasil poeng. 5-2. Roberto Lopez. Ja, nå er det farlig. Ja, så er det godt av Jøri Kjemperud. Nå da, har vi sjansen. Ja! Igjen, igjen det samme. Lopp over. Enkleste resept i verden. Den er vanvittig vanskelig å utføre. Du skal ha ganske bra ballkontroll for å få den helt... nede ved hjørnet. Ja. Det var viktig, for ellers hadde det blitt poeng til Brasil. Og nå kan det bli poeng til Norge. Der satt serven, men også mottaket. Oi! Ja, men det er litt mindre marginer å gå på for Roberto Lopez der. Slår via nettet. Her er han server. Dette er et blodslit for begge lag. Mye liv på tribunen. 8-7 til Brasil over Norge. Para og Roberto Lopez. Para. Og det er Para som server. Strålende solskinn. Ja, ja, så klarer de å få den ballen der, Brasil. Og nå skal det blokkes, men i stedet så blir det en kanonsmash fra Roberto Lopez. At linjeshotet fra Vegard Høydalen blir lest av Roberto, som bare løper og plukker opp det og smeller inn. 9-7 til Brasil. Ja da, nei, og så går den ballen ut. Dessverre. Sånne personlige feil har vi ikke råd til. Da står det 10-7, og nå begynner avstanden å bli lite... Ja, urovekkende er vel kanskje det rette ordet. Ja, så er det timeout som Norge tar. Hva sies nå? Ja, altså, kanskje noen justeringer i forhold til opplegg og sånn, og så tror jeg de minner hverandre på at de skal fortsette å spille aggressivt. Det gjør det kjemper du. Løs serve denne gangen her. Og så blokker vi kjempebra Vegard Høydalen nå da. Og Norge kryper nærmere plassene. 8-10 nå. Og vi beholder serven. Første personlige feilen fra brasilianerne. Hvis jeg husker riktig, der vi får et gratis poeng.
Ja, det kjemper du. Se. Og så blokkes den av Vegard Høydal, men ikke bra nok. Og vi stopper da på 9-10. Og det er Brasil som overtar serven. Så det blokket er ganske bra, men Parra er høyt oppe og smelter den i toppen av blokket. Roberto Lopez. Vinn tilbake serven nå, gutter. Nei, så klarer vi ikke det i første omgang. Hvis jeg gjør det. I stedet er det Brasil da, som går opp til 11-9. Og dermed er det sidebutt på stillingen 11 til Brasil og 9 til Norge. Ja. Elveni til Brasil. Rogério Paradesos er Ferreira. Og Roberto Lopez. Disse to her gjør det, kjemper du. Og så blir du blokka. Oi, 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 oi. Opplegget. Da er det 12-9. Det opplegget fra Høydalen er for tett på nettet, så du ser at Kjemperud ikke får vridd den rundt blokka, dessverre. 12-9. Nå vil vi bryte tilbake nå. Og så er det et dårlig mottak. Ok opplegg. Ja, så klarer de også å redde den Brasil. Og den går ut! Og den er vår! Ja da, så lenge det er liv er det håp. Selv om det er 3 poeng opp til brassene. Vegard Høydalen skal serve. Hva ser du? Og da feirer også Jazzercise, hvis jenten du så her heter. Pong! Oh. Perfekt serve. På linje. Så vi trenger flere av de nå. Den kommer nå. Ja. Det gjør den! Og det går fra 9-2 til 11-2. Takk for det, to kanonserver fra denne mannen du ser hopper opp i bildet. Vegard Høydalen. Er det sant, eller er det den hardeste i verden? Ja, altså, man har jo ikke helt konkrete målinger, men hvis du spør de andre spillerne som spiller her, så vil de nok si at Høydalen er langt fremme. Og alle gode ting var ikke 3, den tredje serven gikk i nettet. Nå har vi kontakt. Nå har vi kontakt, så det holder. Sørger nå for at vi også vinner tilbake denne serven som kommer nå. Fra Parra. Litt tett inn, dessverre. Det er for tett. Nytt halvveis opplegg fra Vegard Høydalen til Jøri Kjemperud. Nå blir altså blokka av Brasil. Da er det 13. Den er bra, den er bra. Ja, ja da! Og nå må Jøri Kjemperud finne tilbake til bare de gullkornene han hatt tidligere i turneringa. Bare å kline til nå vel. Ja, få se. Og det gjør han. Ja, den er dømt ut. Den er dømt ut. Andermann kommer også inn på banen nå, mens dere ser reprisen. Det er vanskelig å se. Ballen til Brasil. Ja, Brasil overtar ballen. Og både Kjemperud og Høydalen med mishagsytringer mot dommeren. Det er mye nerver ute går nå da, på stillingen 13-11. Det har vært et veldig, veldig viktig poeng for Norge. I stedet kan Brasil det er det veldig viktig å stoppe her. Spille seg fram til en matchball hvis de vinner dette poenget her. Ja da, det er bra! Det gjør det Kjemperud! Brasil med serven 13-11. Har et halvt bein i åttendelsfinalen foreløpig. Norge kjemper tilbake. Og så er den ballen dømt ut!
Og nå Vegard Høydalen på vei over til andre siden nesten. Så peker han. Han må være veldig forsiktig nå. Han har gult kort fra før. Ja. Come on. Hey. Just relax. They're going to check the mark, all right? Just relax. Just relax. Ball's out. Ro deg ned, sier dommeren til Høydalen. Nå har de altså fått det 14. poenget, og hvis... Oi, oi, oi. Veldig viktig at Høydalen er rolig nå, for trøtt kort vil gi poeng. Ja, han ser ut som han var ut. Ja, han gjør dessverre det. Rett skal være rett, og dermed... Oi, oi, oi. Matchball til Brasil. Roberto Lopez. Og må du roe deg ned, Vegard Høydalen? Ja, nå tror jeg han bare spør hvor mange timeouter de har igjen. Ok. Virker litt oppgitt nå. Og Norge ber om timeout. Er det høydramatisk her? 14-11. Og Norge tar timeout for å finne den siste strategien for å få de nødvendige poengene for å komme seg videre i turneringen. Roberto Lopez som skal serve matchballen for Brasil. Og kom igjen nå, gutter. Kom igjen. Ja, godt mottaket. Ja, halvveis mottaket, kjemper du. Og da! Ai, og så klarer de å redde den ballen her. Og så er kampen over. Vi gratulerer Roberto Lopez, Da Costa og Rogério Ferreira med seieren 15-11 over Jødre, Kjemperud og Vegard Høydalen. En kort kommentar til slutt. Det var ikke helt som ventet det her i Torre Gaskeland. Nå skal vi se sånn hvor det går. Er det utrolig skuffende at vi ikke når lenger opp på hjemmebane? Skulle veldig gjerne vært på pallen, selvfølgelig. Denne kampen her, og burde vi egentlig vunnet, synes jeg. Bommet litt for mye på serve, det er en ting, men det som er det dårligste er at vi ikke klarer å holde side-out.